Dersom Martin Ødegaard og Erling Braut Haaland finner hverandre like godt på banen som utenfor, bør Norge ha mye å glede seg til. Så han er en flott gutt, og nei, det klikker bra med til oss. Det sa pange. Første gang Ødegaard la merke til halvannet år yngre Braut, var da kraftspissen herjet med Brann i Bergen. Fire mål mot Brann og det ene og andre, så var det rett inn på fantasy-laget mitt en periode her. Så det var sånn jeg ble kjent med han. Det var gjennom fantasy og på TV-en. Hva er de første minnene av Martin? Jeg husker når han kom inn for Real Madrid, bytta med Ronaldo. Det husker jeg godt. Hittil har guttene bare spilt én kamp sammen for U21-landslaget i fjor høst. Nå er de samlet på A-landslaget for første gang. Nei, den spiller man ikke vil spille mot. Den spiller man vil ha på laget sitt. Med X-faktor og power og øye for mål. Det er bare sånn, når du spiller med han, så bare merker du at det bare sitter, alt sitter. Han kommer til å finne meg med de stikkerne, for å si det sånn. 11 mål på 7 matcher du har nå i Salzburg, er det? Ja. Lat som du ikke vet det. Lat som du ikke vet det. Lat som du måtte tenke nå. Du vet hvor mange du har på trening, så du trenger ikke begynne å tenke på kampen her da. 11 mål på 7 kamper. 8 i serien på 6 kamper, og 3 mål på 1 kamp i cupen. Så jeg har helt kontroll. Første sjanse til å gi nasjonen en smakebit på hva de kan utsette sammen, kan komme mot Malta torsdag kveld. Nei, vi gleder oss veldig. Det blir kult det. Ja, vi gleder oss veldig. Det blir kult, det.